for beeps means this pizza. So they are. Oh, they are. Altså, det er litt beslitsomme med å gå på lunsj eller utenfor der, altså, fordi at den, ja. Ja, det er det, men ja, det er. Men jeg visste ikke det med Egon i Trondheim. Jo, det var det, men jeg vet ikke akkurat nå. Men jeg kan spore i venninna, men jeg har venninne der. Og så, de går rundt, de er. Okay. De er, ja, som de kaller det vi på Filippina, det er sånn revolving restaurant. Det er ikke deilig å se på disse kulene. Jeg har jo sett dem helt siden i år. Ja, det er det. Og så se hvordan de på en måte, mannen prøver å ta vare på alle de andre. Og så ja, det er helt opptatt. Ser du kommer kanskje med 7-8, ikke sant? Ja. Ja, det er. Jag jobbar bara här i fabrika vid det, så någon gång ibland stund jag sitter här och ser på dem och sådana ting där. Så någon gång när jag har så tung i dagar, jag tänkte att jag skulle önska att jag är liksom dem. Det är problemfritt, de kan bara ja, spisa prenator. Då tänker vi likt. Ja. Jag tänker av och till, så kunde jag inte bara vara sån liten måte. Någon gång, når vi får som det allt för mig i livet. Nå orkar jag inte nå mer och sådana ting. Och ja, before you pausa på jobben och sådana ting. Så jag går fra kontora och så vi sitter här. Och jag skulle önska jag är samman med dem. Och sådana ting. Och ja, det är. Ja, det är helt otroligt. Jo, det är på en måte. På en måte. Det är. Oh, det är så många ting att tacka för. Jag tänker särskilt med ja, det är det. Men likväl, vi har ju upp och ner där. Vi är ju inte helt på topp hela tiden. Det är det så. Nej, så jag går här. Det har ju säkert du lagt märke till som har bott där i så många år med nordmän. När det börjar bli lite sån sen höst och vinter, så blir vi plötsligt lite annorlunda folkeskikt. Ja, ja, det blir sånn, de kaller nordmenn. Det er sånn, de kaller nordmenn og kommer det, ikke sant? Fordi bare de kommer og blir kaldt, og det går også dere. De fryser. Ja, så jeg tenkte, for meg nå kommer det. Synes du ikke den kunstmuren der er ganske fin? Ja, den er veldig fin. Ja, det er veldig fin. Det er det. Så. Dette kaller vi kråke. Altså, vår kråke? Kult kråke. Ah, ja, ok. Og de kan være av og til stygge mot hverandre, så da holder de med kråketing. Åh? Ja. Og da bestemmer de seg for at det er en som skal hakkes i hjelpen, og det er grunnsøy å se. Ser du det? Da kommer det i mengder oppe i høyden. Ok. Men hvor er de om vinteren? Så hakker de på en sånn. Ok. Men jeg lurte på dem, hvor er de om vinteren? Hva? Hvor er de om vinteren? Det er jo så kaldt her. Ja, det kan man jo spørre seg om. Så, nei. Og vi ser ikke så mange kråker på vinteren. Nei, det er ikke det. Og heller ikke sånne skjære. Ja, jeg merker det, fordi som sagt, jeg jobber bare her, så jeg går og tar ofte til lunsj og sånne ting. Så da, vet du, hvor er det på vinteren? Men det kan jo fly langt da. Ja, det kan. Det kan det. Fugler er jo enorme der. Ja, ja, det er det. Tenk at den kan fly altså over hele kontinent. Ja, det er helt utrolig. Hit? Ja, de kommer hit om sommer. Det er ikke helt varmt her da, men ja, de kommer an oppå da. Ja, det kommer litt an på hvilke fugler også. Ja. Det var koselig å prate med dem. Ja, det er hyggelig. Fortsett å røsje ut. Ja, gjør det mens det er fint bare. Ja, ikke sant? Jeg skal handle litt. Ja, jeg bor her, og jeg kan si jeg fra her da, i Varro, men likevel.
bare I rusli her og sånne ting da. Det er fint også utenfor her da, utenfor Oslo og sånne ting. Det også fint, men jeg liker I nær Havana. Fordi nå I dagens teknologi, det alt for mye, og så det helt utrolig hva man lager, men likevel det greit å ha grinsa også. Det helt fint. Som for eksempel noe som jeg har lest, at teknologien velger hva skal du få deg, godt eller jenta. Da jeg har lest det, Inga sagt, nei, da må du bare grensa også, når det gjelder sånn. Fordi, ja, jeg er helt enig. Fordi barn, det jo helt naturen, det menneske naturen, og så teknologien bilger det, at ok, du ønsker deg jenta, du ønsker deg godt, da får du det. Nei, det blir helt feil også. Ja, ja. Ja. Så forstår jo kvinner og menn som har lyst til å ha barn som kanskje ikke kan få det. Mm. Men samtidig så blir jeg veldig skeptisk når vi utvikler det ikke sant, din tub-greie. Det lengre og lengre at du omtrent kan bestille. Skal den ha blondt? Skal den ha svart hår? Skal den ha blå øyne? Skal den ha brunt hår? Ja, det det når de... Og det jeg redd for at du vil et sånt type samfunn vil jeg ikke ha. Nei. Vi må bare grense også. For eksempel, jeg har en venninne som kan ikke få barn, så de prøver. Men ikke sant, kroppen blir sliten, og sliter hun med depresjon, og jeg sa, det er ikke rart, fordi det naturen, kroppen din klarer ikke å produsere barn. Skal jeg fortelle deg to søte historier om akkurat det? Til, jeg tenker også av og til at det det kanskje ikke alle som skal ha barn, da.
Ja, jeg tror ikke det. Det ikke beregnet at alle kan få det, altså. Jeg har to venninner. Ja. De har valgt å ikke få barn. Ja. Og da blir de nesten litt undersett på samfunnet. Ja, fordi de tenker at hvorfor vil dere ikke ha barn? Ja, men de vil ikke produsere barn inn I denne verden. Det så mye. Utfordringer, kjærlighet. Jeg klarer de utfordringer. Det så masse utfordringer, så det for meg, det Og det har jeg opplevd. Jeg har to barn, og det har jeg opplevd. Og så ringte jeg til venninna mi. Nå må du bare takke at du har ikke barn. Fordi det har jeg opplevd nå, og sånne ting. Og det helt annen kultur her I Norge. Det vi som skal respektere barn på Filippinerne. Det vi som skal respektere foreldre. Så, så det litt vanskelig også. Nei, det ikke det. Så jeg sa til henne, du må bare takke. Det sånn vi Fordi kanskje, ok, hvis vi skal se, jeg tror på Gud. Ok, Gud, gi det til meg, fordi han vet sikkert at jeg klarer det. Men han gir det ikke til deg, fordi kanskje du klarer ikke det, sa jeg til henne da. Og sånne ting. Jeg ble 60 år. Ser du det? Nei, du ser ung ut! Tusen takk! Jeg har ung. Ser du det? Gutten inni meg her. Jeg trodde du har bare noen 50. Nei, 60 år. Ser du det? Men jeg har veldig, veldig sterk produksjon av testosteron. Så egentlig så skulle jeg vært satt ut I advern. Ja, men jeg har masse testosteron. Men du heldig da, du snart pensjonert. Ja, veldig, veldig heldig, for når du 60, så vet du jo alle med oss. Ja, altså, at de kan komme og sånne ting, så som jeg kan si, det mange, det mye ting. Jeg kjenner jo menn og venner som faktisk har mister ereksjoner og så har unge, ikke sant?